Mange opplever at elbilen oppfører seg litt annerledes enn det man vant med hvis man har kjørt en fossilbil. Det har først og fremst med at man får mye kraftigere motorbrems inn I bilen her, såkalt regenerering. Vi har tatt med oss en bakhjulstrekker, forhjulstrekker og en firehjulstrekker for å vise deg litt hvordan bilen oppfører seg, og så gir vi deg noen tips på hvordan du kan forbedre vinteregenskapene på bilen din. Vi starter med MG4, en kompakt bakhjulstrekker. Det vil si at du vil få en del motorbrems bak. Fordelen med den bilen her jo at han har flere innstillingsmuligheter, blant annet en automatisk. Det jo det man normalt ville bruke. Nå kjører vi på Lapland Proving Ground på en snødekt vei. Da får vi muligheten til å bruke ESP'en også. Nå kjører vi opp en ganske bratt bakke. Den full gass. Det finnes ikke mer grep her. Egentlig så oppfører han seg ganske fint når han begynner å sladde. Så tar ESP'en og holder den inn. Nå kommer jeg over en bakketopp, og nå skal jeg gå av gassen. Og da ser vi faktisk det at den kommer ganske kraftig, og så ser vi det at den automatiske regenereringen, den går ikke raskt nok ned, rett og slett. Det ser du på displayet. Den skal jo egentlig, da den mister grepet, så skal jo den gå av. Det kan oppleves ganske skummelt, og spesielt hvis det enda glattere enn det nå. Nå skal vi prøve en runde til. Nå skal vi sette regenerering på svak, det vil si veldig lite motorbrems. Nå skal vi se hvordan det oppfører seg. Om vi får den samme returen da. Som du ser, vi kjører ned en bakke nå også. Det naturlige forhjulstrekkere også vil på det føre her få sladd på hekken når du går av gassen for mye. Men der har du kanskje litt av forskjellen på regen og ikke regen. Hvis bilen bare triller. I gamle dager sa man jo gjerne at man skulle kløsje ut bilen. Det får man jo ikke gjort på automatbiler heller, og nesten alle biler som selges I dag jo automat, så det jo egentlig et problem som gjelder alle typer biler. Men nå skal vi sette regen på lav, så skal vi se hvordan det oppfører seg, for den her har jo lav, øko, normal, sport og tilpasset, og nå har vi kjørt på tilpasset. Da kjører vi runde 2 med lav regenerering. Selvfølgelig når du kjører oppover bakken, sånn som jeg gjør nå. Full gass faktisk. Det spiller jo ingen rolle om du kjører fossil eller el. Her opplever jeg jo at han faktisk går ned I fart på grunn av at grepet dårlig. Nå kommer jeg opp den samme bakketoppen som I stad. Hvert øyeblikk her nå. Går av gassen, skjer ingenting med hekken. Som du ser på displayet, så det nesten ikke noe regenerering her. Da må du heller bremse. Faktisk det kanskje litt følsom med pedalen, men bilen blir vesentlig mer forutsigbar. Dette her gjelder jo ikke alle biler. De bilene som har veldig bra regenerering på auto, de vil merke hjulslipp og slippe helt opp I regenerering. Det flere eksempler på mange biler som klarer det. Så det ikke sikkert at det her et problem som gjelder for deg, men du kan gjerne prøve det på hvis du har en bil med regenerering. Ofte så må du inn igjen med ny under kjørehjelp eller tilsvarende, eller så det padle bak rattet på enkelte biler. Som på den neste vi skal prøve, som en Renault Megane E-Tech. Vi kjører Renault Megane E-Tech. Det en forhjulstrekker, og der har du padlet bak rattet som styrer det. Veldig enkelt og greit, veldig lett tilgjengelig. Når du har den på full regen, sånn som jeg har nå, så blir det jo egentlig nesten som å bremse litt med bremsepedalen. Nå kjører vi opp den bratte bakken igjen, og senter kan ha full gass. Null stress fordi han holder igjen, men nå kjører jeg ned den bakken. Og da
var egentlig den ganske eksemplarisk. Og det fordi at den bilen her egentlig ganske flink til å gå av regenerering. Det ser du egentlig på skjermen også. Skal vi prøve litt lenger bort her, så det en bakke, som en nedoverbakke. Kan jeg gå av gassen der, da ser du at den regenererer veldig mye. Helt den ser at det ikke noe særlig grep, da går den litt av. På regenerering, så den bilen her oppfører seg egentlig helt eksemplarisk. Nå svinger jeg masse med den bilen, og da regenererer den ikke, selv om jeg har gått helt av gassen. Det akkurat sånn vi ønsker at systemene skal oppføre seg. Her ser du det igjen. Full regenerering, men han regenererer nesten ikke. Samtidig som du kjenner at det faktisk motorbrems et lite akkurat I begynnelsen. Det kan selvfølgelig være nok når det ordentlig, ordentlig glatt. Så nå skal vi ta og slå den helt av. Du har regenerering I faktisk I 4 trinn her sånn. Så når jeg går av gassen her nå, så bremser den ikke det hele tatt. Da du helt nødt til å bruke bremsepedalen for å få ned farten på den bilen her. Kjører vi en runde til på denne fantastiske banen på Lappland Proving Ground. Akkurat som på MG'en så har du jo, så lenge du kjører oppover du, I full gass, så ja, nå provoserte jeg litt grann I svingen der, og da ser du at ESP-systemet går inn og bryter med en gang, så det jo egentlig vanskelig å gjøre noe feil på de bilene her. Kommer jeg over bakketoppen her snart. Går av gassen, da bremser du ikke, da du fullstendig avhengig av dine egne bremser. Veldig glatt, vi kjørte veldig fort, så nå hadde jeg egentlig full pedal inn, sånn at det ESP'en alene som bryter, men som du sikkert så både på måleren og på, egentlig på rattet her nå, at det var veldig lite jeg trengte å bevege på rattet, og det var ingen kontra overhovedet når jeg gikk av gassen. Så man får helt definitivt en litt mer forutsigbar følelse på bilen når du skrur av systemet helt. Så det egentlig litt sånn opp til deg hva du liker selv. Det ikke noe problem å ha den på, I hvert fall ikke på den bilen her sånn. Men tar du den av så får du ingen overraskelser. Hvis du velger å ikke gjøre det, så kan det hende at du må styre bilen litt mer med gasspedalen faktisk når du skal bremse, at du litt forsiktigere med å gå av gassen. Da sitter vi I BMW iX1. Den har flere forskjellige regenereringsmetoder. Du kan kjøre den I B-mode på D eller B på girspaken, bare for en sånn hurtig funksjon. Det kan være fint når du skal ned en bakke, for eksempel du trekker en henger og sånn. Ellers kan du gå inn på modes her, og så inn på drivverk og chassis. Og så har du energigjenvinning. Der har du adaptiv, høy, middels og lav. Nå skal vi kjøre den på adaptiv, bare for å se hvordan det funker på den bilen her. Det jo en firehjulstrekker, men den også mye tyngre enn de to andre, og det merker man egentlig. Da skal jeg gå av gassen på adaptiv, og da ser man jo faktisk det at nå bremser jeg. Da ser du at regenerering også går, men det kan godt være at det like mye på forhjula, fordi den bilen her jo, har jo en motor foran og en bak, og det jo fordelen med firehjulsdriften, at du kan jo velge hvor du vil hente regenerering fra. Når du tråkker inn bremsepedalen, så kan du like gjerne hente bremseeffekten fra motoren som fra bremseskivene. Men den bilen her oppførte seg jo helt eksemplarisk. Nå gikk jeg av gassen nå ned den bakken her også. Nå bremser jeg også. Det ser du jo. Ser at han balanserer regenereringen veldig bra selv. Nå skal vi prøve med lav regenerering. Jeg må jo si akkurat at den bilen
trenger jo faktisk ikke det, for den adaptive klarer det veldig godt selv. Kjører vi også den samme runden en gang til. Nå skal jeg prøve å gå på litt, bare for å kjenne på ESP-systemet. Bilen her jo utrolig lite skummel å kjøre på skumle vinterveier, det må jeg bare si. Nå skal jeg gå av gassen ned den bakken her. Og regenererer ganske kraftig, men ikke antydning til at den her går ut med hekken, altså. Og det jo det man helst ønsker. Så hvis du skal kjøre ut med en bil, så det mye bedre at du treffer hindringer med fronten. Det der du har kollisjonssonene dine, det der du trygg. BMW har jo også valgt å gi deg litt kjøreglede her, så du kan slå av ESP og være bias hvis du vil, men her har vi alle sikkerhetssystemet på. Det egentlig ingen fasit på hvordan du skal oppføre deg med elbilen din om vinteren, men her har vi vist deg tre forskjellige eksempler på biler, og tre forskjellige systemer vil jeg også si. Ta en titt på innstillingene på regenerering for bilen din. Da får du den sikreste opplevelsen på vinterføret.